Velkommen. Vi skal i denne videoen se hvordan vi kan gange en vektor på koordinatform med et tall. Vi tenker oss at vi har en vektor, p-vektor, slik. Og vektorkoordinatene til denne er 2,1. Det betyr at dette er en vektor hvor x-komponenten er 2 og y-komponenten er 1. Så da vektoren skal da strekke seg 2 bortover langs x-aksen og 1 oppover langs y-aksen. Her har vi da p-vektoren. Vi husker kanskje fra tidligere at hvis vi tok et tall og ganga med en vektor, så fikk vi en ny vektor som var parallell med den vi ganget med. Hvis tallet var positivt, så hadde den samme retning, og hvis tallet var negativt, så hadde den motsatt retning. Så her får vi da en vektor som er dobbelt så lang som p, vi ganger den med 2. Og vi skal se etter hvert at denne vektoren her kommer til å gå 4 bortover langs x-aksen og 2 oppover langs y-aksen. Så den vektoren jeg tegnet her nå, det er da 2 ganget med p-vektor. På koordinatform, hva er det som skjer da? Jo, p-vektor på koordinatform var jo 2,1 slik. Sånn. Og så ble jo den ganget med 2. Og vi ser jo resultatet her, altså 2 ganget med p-vektor. Den er da 4 ruter bortover på x-aksen og 2 ruter oppover på y-aksen. Mens den vi startet med, den var jo 2 på x-aksen og 1 på y-aksen. Så det vi rett og slett gjør her, er også gange inn tallet inn i alle koordinatene på vektoren her sånn. Generelt så kan vi skrive det på den måten her, at hvis vi tar et tall t, og der kan t være alle reelle tall. Hvis vi tar et tall t og ganger med en vektor x, y, slik, så tar vi det samme tallet t og ganger med x-komponenten, og så tar vi tallet t og ganger med y-komponenten. Og er det en z-komponent også, for den saks skyld, så hadde vi ganget med den hvis det hadde vært i tre dimensjoner. Men her er altså regelen for multiplikasjon av en vektor på koordinatform med et tall.